Bjørn Petter, tilbake frisk og rask og fullt ut klar for kampen. Hvordan har uka vært? Rask, det setter jeg pris på at du sier. Men frisk har jeg i hvert fall. Passerask? Passerask. Nei, uka har vært fin. Det er utrolig deilig å være tilbake. Det ser ut som det er bra med energi i gjengen nå, og vi har hatt to veldig gode økter nå. Så vi føler at vi skal være i rute til å bite godt ifra oss nå til helgen. Jeg kan ikke så mye om dette her, men ut fra min enkle observasjon så har det vært bra tilstedeværelse og godt humør i gruppa og bra intensitet på øktene. Ja, det er spesielt tilstedeværelsen og intensiteten vi har vært fornøyd med. Så er det litt å hente på kvalitet selvfølgelig, men når viljen er så stor som den har vært nå, så går det ofte litt utover kvaliteten. Men vi har i hvert fall en veldig sulten gjeng ut på her nå. Ja, og da starter man jo riktig ende. Man ber om tilstedeværelse og respons fra gutta, så har den vært god. Ja, det føler jeg. Og jeg føler at det er en gjeng nå som drar sammen her. Det er noen som vil si, og det har det sikkert vært også. Altså, det har vært en motgangsperiode nå. Litt dårlige resultater. Man har gått vant til Drammen, og når det går litt dårlig en periode, så blir det litt kritikk, og det tåler vi, VP. Men hvordan jobber man for å komme på rett spor igjen da? Ja, altså vi må tåle å få kritikk, samtidig må vi tåle å tape fotballkamper også. Nå er det noen på rad hvor vi ikke har vunnet. Det er ikke dagligdags. Så vi har på en måte lagt forventningene, vi har lagt de til publikum tidligere ved at vi har vært så gode. Nå er det mye bytter i laget, og det har vært en litt sånn vinglete sesong. Det har vært sånn litt mye fra og til. Nå har jeg vært syk, og det har vært sånn noen røde kort som ikke er helt heldige, og det har vært en del situasjoner. Så det vi ønsker nå er å få stabilitet, få gode treningsdager, tenke at vi skal utvikle oss, tenke at vi skal bli bedre hver eneste dag, og så får vi se om det er godt nok til å vinne fotballkampen, men vi skal i hvert fall fremstå som et lag som gir alt i hver eneste kamp. Ja, og så skal det virke over tid, og så får man hente inn noen nye gutter nå som har skrevet lengre kontrakter, lovende fine gutter, og skape en kultur igjen som sitter og som virker litt over tid, så vil også resultatene komme. Ja, og det er jo sånn, når vi bytter ut spillere, så vil du alltid bruke litt tid for å få spilt til laget igjen. Den tida må vi bare bruke, og den skal vi bruke, men igjen så må vi måles på at vi har utvikling, og det ønsker vi eller bidra med hver eneste dag. Og så har teamet gjort en kjempegod jobb når du har vært borte, men det er jo ikke til stikk under en stol at du er jo en gang hovedtrener, og det, når en sånn situasjon varer litt over tid, da, som det har gjort, så er jo det også heller ikke helt heldig i forhold til gruppa som trenger tydelighet og trygghet og den type ting, så det virker jo også inn. Ja, altså teamet har gjort fantastisk jobb. Det går ikke an å ta dem på noen ting. De har vært til stede og gjort det som vi har vært enige om i før sesongen, så den er vi veldig godt fornøyd med. Og så er det sånn at det har vært veldig usikkerhet. Det har vært litt fram og tilbake og vært inne litt og ut igjen. Og det skaper utrygghet. Og det vet vi at det ikke er bra i forhold til å få en gruppe som skal prestere sammen. Så det er mange småting som henger sammen i forhold til at det vi ikke har klart å ta noe poeng nå i det siste. Men nå skal vi få stabilitet over tid, og det er viktig. Og så skal vi ha en hjemmekamp nå på lørdag mot Molde. 3:30, vi gleder oss veldig, og det er Elvefestival, og det er billettsalget går bra. Det er siste rapportene på det, så nå gleder vi oss veldig til å få en hjemmekamp her, god gammel marinlig stemning. Ja, altså Elvefestival og hjemmekamp, det hører jo sammen. Hvis jeg ikke husker helt feil, så spilte vi mot Molde for et par år siden nå. Da gikk det vel ganske greit. Håper at det skal gå på samme måte nå. Vi skal i hvert fall gjøre alt vi kan for at stemningen og spillet skal ta seg opp veldig. Vi har nå glesende debutert til å spille to gode kamper, og vi har to potensielle debutanter i Kristoffer Tokstad og Eirik Ulland Andersen, og det er spennende litt kort om de to, hvordan de har sett ut nå denne uka. Ja, det er jo maskiner begge to. De ser jo godt trent ut. De er robuste, store, sterke, veldig hyggelige karer som passer fint inn i godsefilosofien. Så veldig store forventninger til de to gutta der. Til slutt, BP, hva vil du si til, jeg vet du er veldig glad i fansen her på Marienlyst, hva vil du si til dem nå? Det har vært litt trøblete tid, og det er en festival her. Hva var budskapet ditt til publikummet? Budskapet mitt er at møt opp på kamp og støtt oss som bare dere kan. Vi gleder oss. Lykke til. Takk for det.